Vi har en situasjon med to personer som står på en skøytebane. Og vi tenker oss at det er så glatt på den skøytebanen at vi kan regne med at det er helt uten friksjon. Så tenker vi oss nå at de to personene her, person til venstre og person til høyre her, de ønsker å bevege seg mot høyre. La oss si at de vil til kanten her borte, og spørsmålet er hvordan de skal komme seg bort dit. Eller det kunne være en situasjon hvor vi var ute i verdensrommet. To astronauter befinner seg for eksempel 20 meter fra romstasjonen, og de lurer på hvordan kommer vi oss bort til romstasjonen. Vi må dit for å overleve. Da er det noen interessante perspektiver vi kan gjøre, og vi kan lære litt fysikk av de situasjonene her. For det første, hvis de to her personene skal holde sammen, hvis la oss si de bruker venstre hendene her da, til å holde fast, og de bruker den andre hånda her til å skyve ifra, hva skjer da? Er det mulig for de to sammen å bevege seg mot høyre? Nei, det er det ikke. Det har du sikkert en intuisjon på, og det blir litt det samme som å prøve å løfte deg selv opp fra stolen. Du kan godt presse med hendene under låra og prøve å løfte deg opp, men du rikker deg ikke av flekken. Og hvis du står ute på en helt glatt isholke, og du prøver å dra i deg selv, så vet du også at det ikke fungerer. Og på samme måten så er det sånn at hvis de to her skal fortsette å henge sammen, så er det umulig å flytte på seg. Og da kommer jo spørsmålet, hvorfor er det ikke mulig nå, hvis det er sånn da at hun, eller han som står til venstre der, virker på den som står til høyre der, med en kraft, for eksempel bortover sånn, og den kraften er, den kan jo være veldig stor, den kan være for eksempel 100 newton. Hvorfor er det sånn, ikke sånn at da vil den flytte seg, og så vil også personen, da vil den personen flytte seg, og så vil da personen til høyre også bli med i det draget. Hva er årsaken til det? For å få litt orden på denne typen problemstillinger, så er det viktig at vi ser på litt det vi kaller for ytre og indre krefter, og vi må være litt bevisst på hvilket system vi velger oss. Det er nemlig sånn at, som det står i teksten til venstre her oppe, når vi jobber med sammensatte systemer, så må vi skille mellom ytre og indre krefter til systemet. Og problemet med oppgaven her, eller med situasjonen her, hvis det virker med en kraft der, så er det en indre kraft. Hvis vi nå tenker oss at systemet er disse to personene, så er det en kraft som virker mellom to deler av systemet. Vi tenker oss at person til venstre er en del, og person til høyre er en annen del. Da virker person til venstre på person til høyre, altså en del av systemet virker på en annen del av systemet. Da vil det ikke bidra til noe akselerasjon for systemet. Det må være en ytre kraft på systemet for at systemet som helhet skal kunne flytte seg. Det er derfor ikke du kan løfte deg selv opp etter håret. Så vi må skille mellom ytre og indre krefter til et system. Og det første vi må gjøre er å bestemme for hva er systemet. Og hvis det er dette som er systemet, så er da det en indre kraft. Men vi kunne jo tenke oss at de var litt smarte, de folket her da, så vi kunne for eksempel tenke oss at de kan litt fysikk, og så tenker de, vi sier at nå er du til venstre her, du er systemet, og vi er ikke lenger en enhet, sånn at jeg nå, hvis jeg står til venstre her og dytter på deg, så sier jeg, ok, nå er vi to astronauter, vi inngår en deal, jeg dytter deg med en kraft F på veldig mye, 200 newton, øker kraften litt, du beveger deg da vil det være en ytre kraft på deg som system. Du vil da bevege deg den veien, og siden jeg virker på deg med en kraft, så vil du også virke på meg med en kraft den andre veien, det er Newtons tredje lov, den vil være motsatt rettet og like stor. Så hvis vi stod på en skøytebane, så ville jeg få en akselerasjon den veien, og du ville få en akselerasjon den veien. Hvis vi var i verdensrommet, så ville situasjonen være akkurat den samme.
Forhåpentligvis så vil jeg dytte deg i riktig retning, sånn at du kom tilbake til romskipet. Og så var du forhåpentligvis så grei at du kjørte romskipet etter meg og hentet meg, sånn at jeg også ble redda. Så det kan man gjøre. Og da så vi det at krefter som nå, hvis vi er kreftene virker på en del inni et system, fra en del på en annen del innad i et system, så vil den ikke ha noen effekt på systemet. Men alle krefter som virker utenfra på et system, de vil kunne bidra til akselerasjon. Så nå skal du svare på et spørsmål om hvilke krefter som er indre og ytre, og så skal vi gå videre og se litt mer på Newtons andre lov for sammensatte systemer.